President, det har vært sagt lite om forsøksordningene som har vært gjennomført i Follo og Hordaland politidistrikter i dag. Politimesteren i Follo har sagt til Østlandets Blad at han er stolt av innsatsen hans ansatte legger ned i jobben, og det har han virkelig all mulig grunn til. Follo politidistrikt har gjennomgått et omfattende organiseringsprosjekt, og hensikten var i utgangspunktet god, mer politikraft til beste for befolkningen. Kommunene ble lovet at politiet skulle få mer til forebyggende arbeid. Derfor sa de til slutt ja til prosjektet med klare forventninger til disse lovnadene. Forutsetningene er dessverre ikke oppfylt. Virkeligheten er nedbemanninger og redusert politidekning. Politimesteren i Follo er klinkende klar. Det har ikke kommet en eneste krone til omstillingsprosessene. Og dermed er det kanskje ikke bare lokalpolitikerne som har blitt lurt, men kanskje også politiet selv. Ordførerne i Follo forsøkte i lang tid og helt forgjeves å få tidligere justisminister Storberget tale om denne saken. De kom i stedet samlet til Stortinget, til 2 møter, også til Akershus-benkemøtet den 22. november, og de gikk igjen med ett ønske, at justiskomiteen i hvert fall skulle omtale denne situasjonen i budsjettinnstillingen. Begge disse møtene var før komiteen hadde realitetsavgivelse av innstillingen, og det var altså tid til endringer. I møtet ble det skapt et tverrpolitisk forventning om at dette kunne løses. President, Follo er omtalt i innstillingen, men dessverre som en mindretallskommentar fra opposisjonen alene. Ordførerne håpet på samarbeid fra hele Akershus-benken. Det fikk de ikke. Dette er bakteppet når vi kan lese at Arbeiderpartiets representanter Eldegard og Kjernli fra Akershus uttaler til ØB 29.11. sitat: «Det er liten tvil om at Follo-politiet får for få ressurser», slik vi vel også har hørt Eldegard si her i dag. President, det mener Høyre også. Derfor har vi foreslått 400 millioner kroner mer enn regjeringen til politidistriktene for 2012. President, det er lenge siden erkjennelsen om at enkelte politidistrikter som Follo er underfinansiert kom. Politidekningen i dette distriktet har gått ned fra 2006. Arbeidet henimot 2 tjenestemenn per 1000 innbyggere er et fjernt mål for Follo, der dekningsgraden kun er 1,09, ned fra 1,29 i 2006. Jeg vil utfordre representantene fra Arbeiderpartiet og Eldegard spesielt på følgende. Hva er samarbeid om et bedre polititilbud for Arbeiderpartiet? Og hvorfor vil ikke Arbeiderpartiet være med på å snu utviklingen og stemme for Høyres forslag om mer penger til politidistriktene? Eldegard viser forståelse for Follos utfordringer. Dette må vi ta alvorlig, sier hun her i dag. Men president, regjeringen er ikke på parti med representanten Eldegard i denne saken.